Hei, Henrik! Hei! Hei! Det var moro at vi kunne komme på besøk og sjekke ut Lego City-byen din. Ok. Kan du fortelle litt om deg selv? Hva heter du og hvor gammel du? Henrik Evrule, 4 år. Ja, du litt mer enn 4, du ikke det? 5. 5 år, ja, akkurat. Og du har en kjempeflott stor Lego City-by, kan jeg se. Med massevis av bygninger og sånn. Kan du fortelle litt om de forskjellige bygningene og hva de er? En bank. Ja. Og har en museum. Wow. Da må det være mye verdifulle gjenstander. Så har vi et fint snakket hus. Ja, stilig. Og har vi en bensinstasjon. Der, ja. Så er det en brannstasjon og noe som heter Sangøye som er her. Ja. Og skjulester, et politistasjon, sangerbiler, en blåser, en sangerøye med skurker i, skurker her også. Mm-hmm. Hvor lang tid tok det å bygge den fangeøya? Det tok cirka en dag og en dag til. Og var det noe du fikk til jul eller til bursdag? Til bursdag. Til bursdag, ja, akkurat. Ja. Hvem det som har kjøpt de fleste gavene? Det mamma og pappa eller besteforeldre eller litt forskjellig? Foreldre. Akkurat, ja. Og så har du veier i Lego City også, ja. Og der kjører vel bilen og sånn da? De kjører sånn. Akkurat, stilig. Og skal vi se, her det politistasjon også. Mm. Det der alle politiene holder til. Ja, det der det med politier. Akkurat. Nei, der det med politier. Ja, akkurat. Det der det med skurker. Ja. Og så har du en hylle med diverse biler og sånn også, ser jeg. Ganske mye forskjellig. Og så har du enda en del greier her. Ja, jeg må ta den her. Oi. Jeg må ta den siden. Vi ser. Så skal jeg ha med disse bilene her i simlingen. Akkurat. Den, og den, og den, og den, og alle de andre. Ja, så flott.